Ja, president, jeg kan følge opp til arbeidsministeren. For SV mener at gamle og uføre skal ha en pensjon det går an å leve av. Stadig flere må jobbe, ha flere jobber for å leve, og det slår ut på pensjon for veldig mange. Det handler om renhold, hotell og restaurant. Det handler om de som jobber i varehandelen, altså folk som tjener lite i utgangspunktet, og som da rammes av at de ikke får pensjonsopptjening på de første kronene de tjener. Og i går, nå kan vi også lese at arbeidsministeren mener at arbeidsledige skal loses inn i bemanningsbransjen, og i går kom arbeidsministeren da som en proposisjon som vil gi bemanningsbransjen muligheten til bare å ha midlertidig ansatte. Ser ikke arbeidsministeren at dette vil føre enda flere inn i et arbeidsmarked der de ikke får pensjonsopptjening, og at de lavest lønte altså får dårligere pensjonsvilkår ut fra denne politikken? Statsråd Hauglie. President, vi har kommet med flere forslag til i arbeidsmiljøloven nå for å endre eller for å redusere omfang av uønsket innleie og for å styrke forutsigbarheten for de ansatte gjennom den proposisjonen som representanten også viser til. Og jeg mener at vi har funnet en god balanse mellom arbeidstakernes behov for å stramme inn, men også arbeidsgivernes behov for helt legitime ønsker om å leie inn. I den offentlige tjenestepensjonen så har vi nå kommet fram til en avtale med partene. Avtalen der er nå ute på høring i organisasjonen og skal forankres der. Der har gjort en rekke endringer, både som vil gjøre at flere vil få beholde pensjon, flere vil få ut pensjon som de har betalt inn i motsetning til tidligere, i tillegg til at man også har et tillegg for de arbeidstakerne som ønsker å gå av tidligere. Men den delen er nå ute til forankring i organisasjonene, og så vil vi komme tilbake til Stortinget når det er endelig avklart. Ja, president, det var ikke det statsråden fikk spørsmål om. Statsråden fikk spørsmål om de hun ser at det er behov for endringer i pensjonssystemet i privat sektor, slik som det har blitt forhandlet om, nettopp fordi at det arbeidslivet som noen må gå i, nemlig korte kontrakter, må ha flere stillinger for å klare seg, at det gjør at mange ender opp med en pensjon til slutt som ikke er å leve av. Og at regjeringen, om regjeringen er innstilt til å bidra til eller støtte lovforslaget i Stortinget om å tette det hullet. Særlig fordi regjeringen selv gjennom sin politikk fremmer gjennom blant annet proposisjon 73 L som ble lagt frem i går, at bemanningsbransjen som øker og som har små stillinger ikke lenger at man skal kreve at de har faste ansettelser. President, jeg er uenig premiss i representantens spørsmål. Regjeringen fremmer ikke på noen som helst måte et useriøst arbeidsliv, eller vi oppmuntrer heller ikke mer midlertidige ansettelser eller usikre stillinger. Tvert imot så er jo denne proposisjonen er jo tvert om det motsatte. Vi både definerer fast ansettelse i loven, vi gjør det vanskeligere å ansette slik som tidligere, vi fjerner muligheten til de såkalte nulltimerskontraktene. Men så ser vi at også det er legitime behov for å leie inn, blant annet det reelle vikariater, og den hjemmel vi nå åpner opp for bemanningsbyråene handler nettopp opp om muligheten når det er reelle vikariater. Når det gjelder obligatorisk tjenestepensjon, så ligger det under finansministerens ansvarsområde. Hun sa jo i sitt hovedsvar at man ser på endringer der, og da vil jo regjeringen i så fall komme tilbake til Stortinget når den proposisjonen er klar. Men vi er enige om at det er viktig at man har gode pensjonsløsninger, men vi mener også at det er viktig at virksomhetene selv, også innenfor sine økonomiske rammer og konkurranseevne, selv bestemmer hvilken ordning man skal ha.